Hallo, velkommen til min YouTube-kanal. Lukas er her siden han er her, men han skal filme. Han filmer akkurat nå, og den her er mitt kjæledyr. Den jente, og det heter Ellie, og hun liker lekene. Og hun kan noen leker, og vi skal vise en av lekene hennes. Da begynner vi leke. Jeg fant på en tøffelapport. Så jeg tar bare fra en tøffer. Og skal jeg sette Eddie, vil du ha? Ok, vi tar beinapport i stedet. Det vil hun leke i dag. Beinapport. Kom igjen da, jeg vil Jeg kan ikke noe. Se, hun kan like det. Ellie! Oi. Ellie, kom an. Ja. Oi. Oi. Helt av. Flink jente. Nå kan du beholde din gode bein. Det var det vi hadde for i dag. Husk å subscribe. Like på denne videoen. Og subscribe. Ja, subscribe. Ja. Husk å subscribe. Ha det. Vi skal lage neste video. Ha det. Bye bye.